Jeg er ikke helt norsk. Jeg er født i Tyskland og oppvokst i Tyskland, Norge, Kanada, Amerika og i Sveits. Jeg heter Ina Janin, og jeg bor i Oslo. Min blogg handler om mat. Jeg valgte et veldig generelt navn, mat på bordet. Jeg ønsket ikke å angi noen retning, jeg ønsket å ha full frihet. Jeg skriver egentlig veldig lite norsk mat, tror jeg. Men maten min bærer og preger at det er... jeg vil kalle det ganske ujålete. Det er egentlig ganske... det er det det er. Det er ikke noe fancy-smancy mat. Jeg valgte å lage chicken wings, og da bruker jeg krydder fra Santa Marias Extra Fine Selection. Jeg har valgt ut Cajun Spice, som jeg bruker da som min hovedkrydder. Til det så har jeg laget en coleslaw og en potetsalat. Tanken er at du har en veldig spicy chicken wing, og at du da ønsker å ha noe litt kjølende som tilbehør. Cajun appellerer veldig til meg. Jeg bodde jo 5 år i Atlanta, så dette med sydstatsmat, gumbo og alt dette er jo veldig tiltrekkende. Jeg er veldig glad i krydder, og kan også være litt impulsiv når det gjelder krydring av mat. Som ofte er jeg ute og handler med en handleliste, men jeg blir lett avlenket med at jeg finner noe godt i kjøttdisken, for eksempel. Kommer i prat med den som står bak og får tak i et godt stykke kjøtt eller et stykke kylling. Jeg skal også bake litt i dag. Jeg skal lage kardemommeboller. Jeg bruker en økologisk kardemomme, som er... enda litt mer smak enn en vanlig kardemomme. Og så lager jeg også en form for rullekake, egentlig. Hvor jeg har da rullet deigen ut flatt, og så har jeg smurt på med en blanding av smør og honning og enda mer kardemomme, med litt gråpakte pistasjenøtter. Fotografering er egentlig ikke så vanskelig. Det skal liksom være litt leken, være litt gøy. Men det å stå med et stativ og en stor kamera, den er litt sånn... da er det liksom så seriøst med en gang. Hvis jeg går rundt og tar bilder først med min telefon, og kan leke litt med vinkler og tikk, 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 og nei, det ble bra, det var interessant. Så kan jeg liksom finne en måte å fotografere på, eller en vinkel som ser litt fin ut. Mine planer for fremtiden innebærer absolutt mat og blogging. Målet mitt er jo egentlig å inspirere andre til å kanskje strekke seg litt lenger. Kanskje komme litt utenom den vanlige matrutinen man har. Hvis du først får en sånn halleluja-stemning eller en sånn aha-opplevelse med matlaging, så er det mye lettere å prøve seg på andre ting.